av karakterer. 7,5 på type, 8 på kropp, 7 på bein. 7,5 på bevegelser og 7,5 i helhet eksteriør. Han får 9 på helsekarakter. Det er en sterkbygd hingst av bra toppretter Olav Føhlen, Eira Elisabeth Røst og Svein-Erik Hafstad. Den måler 1,44 på manken. Får 8 på rasetype. Det er en langlagt, lågstilt hingst av bra type med pent hode, en velformet, vel ansatt hals, velliggende bog, en lang manke, god dybde i kroppen, litt lang lenn, har et godt kryss, og har noen små høver med underskutte drakta. Et kort skritt med taktfast, kort trav. Den har andre premie fra før, og får fornyet den og får andre premie i dag også. The points are 8,5. På helse så har han fått veterinære anmerkninger med en ustabilt roterende venstre testikkel. Og litt kort skritt ved mønstring i underbakke og tendens til knepping i høyre bakkne får 7 fra veterinæren. Det er en høgstilt hingst av bra type, velansatt hals med god nakke. Den er etter Reimar og Sandheimsblakka, oppdretter Gurine Blikra. Eier er Svein-Erik Hafstad og Elisabeth Røst i Førde. Den måler 1,45 på manken. Får 7,5 på rasetype preg, 8 på kropp, 7 på beinkvalitet, beinstilling. Bente Gudmestad på Rennesøy. Den måler 1,45,5 på manken. 8 på rasetype preg, 8 på kroppsbygning, muskulatur, 7,5 på beinkvalitet, beinstilling, 8,5 på bevegelse, 8 i helhet. 9 på linne. Og Nils Magne, jeg sa det innledningsvis at alle kåret av hingstene får kåringsmedalje fra Nordfjord Fjordhetslag, så det er riktig, det gjelder også den her. Oppdretter og eier, mønstrer Kjell Taklo fra Vassen. Den måler 1,43 på manken. 8,5 på type, 7,5 på kropp, 7,5 på beinkvalitet, 8,5 på bevegelse og 8 i helhet eksteriør. Utmerket lynne, 9,5. Utmerkede bruksegenskaper, 8,5. 8,5 på lynne, 7 på bruksegenskaper, den gikk kjøreprøve til 35,5. Vist i god utstillingsform med ubetydelige veterinære anmerkninger fra veterinæren. Den her måler 1,48 på manken. De er nært beslektet, det er Ringstad. Mor og bakker.